Det här, du slipper ikke unna. Vi kjører på. Skal vi nå i mål, så må vi gjøre det. Noen av dere har fått kaffe, og det godt å se. Da lever det litt lenger, tror jeg. Jeg tror vi må synge det verset. Himmel og jord skal brenne, høyder og berg forsvinne, men den som tror skal finne løftene rokke seg. Er ikke det flott da? Ja, det er til å stole på dette. Vi satser på det. Og vender oss til åpenbaringen, hvor vi siste gang rakk til slutten av kapittel 13. Du får bare kjøre på, min venn. Teknikken svikter oss i kveld, så vi må bruke fingrene i stedet. I kapittel 13 så vi altså akkurat det vi nu har snakket om. Gogs angreb, Gog fra Magog, som angriper Guds folk. Vi skal se det igjen i kapittel 20. Men altså fienden som prøver å knekke Guds folket, og som tilsyneladende lykkes. Og jeg har lyst til igjen å lese for deg i kapittel 13, vers 7. Og legg merke til første del av setningen om dyret. Det fikk også lov til å føre krig mot de hellige og vinde over dem. Og det fikk makt over alle stammer og folk, tungemål og nationer. Det fikk lov til. Gud tillater altså, at den onde utfolder sig. Men det er Guds måte å føre ham til undergang på. Og for dig og mig virker det aldeles forskrækkeligt. Men i det vi har lært korsets lekse, så har vi også lært, det værste er ikke at miste legemets liv. Det er at miste det evige liv. Og derfor, den som følger Jesus, også ind i martyriet, har fremtiden foran sig. Okay, nu er tiden inde for Guds opgør med de, som har angrebet hans folk. Nu har vi set den store trængsel over Guds folk. Nu i det følgende, så skal vi få se den store trængsel over Satan, over dyret og den falske profet, og alle de, som følger dem. For en vis tid, så er det Guds folk, som trænges, men så snur det hele, og det er det, vi skal opleve nu i Johannes åbenbaring. I den sammenhæng fra kapitel 14, vers 6, der skal ikke stå 5, der skal stå 6, og jeg så endda en engel, som fløj højt oppe under himmelvælvet. Han hadde et evigt evangelium å forkynne for dem som bor på jorden, for alle nationer og stammer, tungemål og folk, firtallet igen. Han råbte med høy røst, frygt Gud og gi ham æren, for nå er timen kommet, da han skal holde dom, tilbe ham som skapte himlen og jorden, hav og kilder. En anden engel fulgte etter og sa, falt, falt er Babylon den store, hun som har skjenket alle folkeslag med vredens vin fra sitt horeri. En tredje engel fulgte etter dem og råbte med høy røst, om noen tilber dyret og bildet af det og tager imod mærket på panden eller hånden, skal han få drikke af Guds vredes vin, som er skænket op ublandet i hans harmes bæger, og han skal pines med ild og svovel for øjnene på de hellige engler og lammet. Røgen fra deres pinsel stiger op i al evighed, hverken nat eller dag får de ro, de som tilber dyret og dyrets bilde og tager imod dets navn til mærke. Den første engel forkynder et evigt evangelium. Evangeliet om, at det er Gud, som har magten, og at han alene fortjener tilbedelsen. Også nu kalder Gud folkene til at give ham ære. Den andre engel forkynder, at dommen over Babylon er fuldbyrdet. Vi skal se den i kapitel 17 og 18. Tingene sker så fort her, at Johannes er nødt til at skildre etter hverandre det, som egentlig sker samtidig. Men allerede her i kapitel 14, så hører vi altså, dommen over Babylon, den er fuldbyrdet. Hun er færdig. Og så kommer den tredje engel og forkynder det, som venter de, som følger dyret. Hvad gagner det et menneske, om han vinder den hele verden, men tager skade på sin sjæl? Ja, akkurat nu, så ser det ud, som om det er de, som følger dyret, som har vind i sejlene. Det er de, som har de rigtige meninger og som får støtte, ikke sant? Men husk det, når du ser det, og bed for dem, for de har ingen fremtid. De har ikke det. De har satset fejl. Og derfor, dette forfærdelige,
som den tredje engel råber ut, de som følger dyret deler skjebne med dyret, som igjen deler skjebne med ham som er oppdragsgiveren Satan. Så det er ingen grund til å synes synd eller til å misunne dem som tilsynelatende har det store ord i verden, for uten Jesus er det ingen fremtid. Det må få lov å synge inn hos deg og meg. De boken er skrevet til kapittel 14, vers 12. Her må de hellige ha utholdenhet, de som holder seg til Guds bud og troen på Jesus. Tro er trofasthet. Og tro på, det er å være tro imot. Husk det. Og tro på Jesus er å være tro mot Jesus. Og er du tro mot Jesus, så deler du skjebne med Jesus. Det er de som kommer ut av den store trengsel og har tvettet sine kjortler i lammets blod, hørte vi i kapittel 7, den store hvite flokk. Der er det du og jeg har vårt håp. Og i den sammenheng så antyder boken at dette kan ta sin tid, vers 13. Fra himlen hørte jeg noen røst som sa, skriv, salige er de døde som fra nå av dør i Herren. Ja, svarer ånden, de skal få hvile fra sitt strev, for deres gjerninger følger med dem. Nå er det Guds folk som er presset. Snart vil det snu. Og i den sammenheng, det kan skje at noen vil dø, mens de venter på at Herren skal komme. Hva med dem? Det spør de troende i Thessalonika Paulus om i 1. Thessalonika brev i kapittel 4. Og Paulus siger, vær ikke redde, for først skal de døde i Herren opstå, og så skal vi der leve og blive tilbage, bortrykkes med Herren sammen med dem, til Herren sammen med dem i luften. Så ingen behøver være redd for, om de dør, mens de venter, for de som dør i troen på Jesus, de er salige. Og de går ind til hvilen. I det øjeblik, du lukker øjnene i døden, er du hos Herren. Filipperne 1:23, det er så langt bedre far herfra at være med Kristus. Og den dagen får du og jeg lægge fra os alle bekymringerne. Og så er jeg i Herrens nærhed og får hvile. Og vi skal se, at gjerningene følger det. Dem det kommer vi tilbage til lidt længere ute i åbenbaringen. Domstid er høsttid. Nu har vi hørt dommen forkyndt i den andre og tredje engels budskab. Nu får vi dommen en gang til fra kapitel 14, vers 14. Og jeg så og se en hvid sky, og på skyen satt en, som var lik en menneskesøn, altså Jesus. Han hadde en krans av guld på hodet og en skarp sikt i hånden. Og en annen engel kom ut fra templet og råpte med høy røst til ham som satt på skyen. Løft din sikt og høst inn, for tiden er kommet for å høste, og jordens grøde er fullmoden. Han som satt på skyen lot da sikten gå over jorden, og jorden ble høstet. Og denne høst foregår i to omganger, hvis du ser fra vers 17. Det kom nå enda en engel ut fra templet i himlen, også han med en skarp sikt. Så kom det en annen engel fra alteret. Han hadde makt over ilden, og han råpte med høy røst til englen med den skarpe sikten. Send ut din skarpe sikt og høst inn drueklasene på jordens vinmakt, for nå er druene modne. Altså først i vers 16 lot han sikten gå over jorden. Det er vel højst sannsynligt, at her høstes Guds folk ind, de hentes ud, og så kommer dommen over verden fra vers 17 til vers 20. Og når du ser vers 19 og 20, englen lod sigten gå over jorden, høste druene på jordens vinmark og kaste dem i Guds vrede store vinpresse. Uden for byen blev vinpressen trukket, og blodet flød fra vinpressen, så det stod op til bisle på hestene, hele 1600 stadier borte. Næppe tvil om, at den sidste engel, det er vredens høst, vi ser. For det, som kommer frem nå, det er alt det blod, som er udøst på jorden. Alle de hellige, som har mistet livet for Jesu navns skyld. Vi så dem i åbenbaringen 5. I åbenbaringen 6, vers 10, så vi dem. De var under alteret. Se, hvis vi finder kapitel 6, vers 10. De råbte med høj røst, Herre, du hellige og troværdige, hvor længe vil du vente, før du holder dom og lader straffen for vort blod komme over dem, som bor på jorden, var spørgsmålet. Nu får det sit svar, undskyld, ikke åbenbaringen 5, men 6:10 altså. Nu er tiden inde, da Gud høster uretfærdigheden alle de, som har stået Gud imod og som har forfulgt hans folk. I 1. Mosebog 4:10 så læser vi, at Gud siger til Kain,
Din bror Abels blod råber til mig fra jorden. Og øse ud Guds folks blod, tager deres liv. Der kommer en dag, da der skal gøres regnskab, siger åbenbaringen. Og det er det, som sker her i åbenbaringen 14. Høsten er slik, at vi altså ser masser af blod, og du lægger mærke til igen et nøkkel eller et symboltal, 1600 stadier. Hvad er 1600? Det er 4 gange 10 gange 10. 4 gange 4 gange 10 gange 10, ikke sandt? Det er 1600. Så 4-tallet, det er verdenstallet, og 10 er igen mangfoldighedens tal. Altså, der er grænseløst med blod efter alle disse, som er offret for Jesu navns skyld. Og det kommer nå til syne. Dommens tid er inde. Der går vi over til dommen i en ny skikkelse. For her i kapitel 14 ser vi, at Guds dom er i gang. I kapitel 15 møter vi igen det samme, men nå i en anden skikkelse. Kapitel 15, vers 1. Og jeg så et andet tegn i himlen, stort og underfuldt. 7 engler med de 7 sidste plagene, for med dem er Guds vrede fuldbyrdet. Altså fra kapitel 12 og til kapitel 20, det drejer sig om den store trængsel, ja, men ikke mindst om Guds dom over dem, som altså har rejst sig mod ham og prøvet at tage livet af ham, tage livet af menigheden, tage livet af hans folk. Nu skal vi møde de 7 sidste plagene, og vi skal se, med dem er dommen fuldbyrdet. Men før vi ser det, så ser vi noget andet. I Ezekiel 9, før dommen gik over Jerusalem, så husker vi han, som blev sendt ud for at sætte mærke, tegne dette korstegne i panden på alle dem, som sørgede over synden og søgte Gud. Og det samme så vi i åbenbaringen 7, de 144.000, den store skare, som Gud altså har sat sit mærke på. Nå i kapitel 15, før vreden, den øses ud, står der i vers 2, og jeg så noget, som lignede et hav af glas, blandet med ild. På glashavet stod de, som hadde sejret over dyret og bildet af det, og tallet, som står for dyrets navn. De har Guds harper i hænderne og synger den lovsangen, som Guds tjener Moses sang, den, som også er sangen for lammet. I kapitel 13, så er farao og egypterherren helt oppe i nakken på Guds folk. De vandrer gjennom trængselshavet. Og for mange af dem så ser det ud som om de går under i trængselshavet. Men nå i kapitel 15 så ser vi, Gud har bevaret dem gennem martyrium, gennem død, gennem forfølgelse. De er berget, for Gud slipper ikke sine. Hvor er de? De står ved glashavet. Og vi er tilbage i 2. Mosebog kapitel 14 og 15. For der møter du altså trængselshavet, som slår tilbage over farao og egypterherren. Hvor er Guds folk? De er på frelsens strandbredd på den andre siden. De har vandret gennem på bunden. Det ser ud som om de er færdige. Men nå er de berget som ved et under og står på den andre siden af havet. Og tilsvarende, siger Johannes åbenbaring, skal Guds folk altså opleve trængsel i verden. Men når trængselen slår tilbage over dyret og dyrets rike, der er Guds folk berget og frelst på frelsens strandbredd. Så kan du snakke om bortrykkelse, så kan du snakke om hvad du vil, men uanset, vi er på den trygge siden, og vi synger lovsang. Når Moses, han har ført folket igennem, så står der, der førte han Israel an i denne sangen, og så sang de, Herren er min styrke og min lovsang, han blev mig til frelse. Og nu gentages denne sangen, men den har fået en ny dimension. Vi tager en til. For nu er det ikke længere bare Moses sang. Første gang den lød, så var det Moses sang. Nu er det frelsen, ikke bare ved Moses, men ved lammet. Det fuldkomne påskelam, som Paulus skriver om i 1. Korinther 5:7, også vort påskelam er slagtet, nemlig Kristus. Han har givet sig for os og berget os fra undergangen under Satans herrevælde. Vi er frelst ud, og akkurat som Israel, både påskenatten ved påskelammet ud af Egypt og gennem trængselshavet. Og vi står altså, den øverste sætning, på frelsens strandbredd. Vi er virkelig berget. Der står et herligt løfte til Israel i Jesaja 43. Det ordet har du læst mange gange, og lad mig få lov at læse det for dig en gang til, for det hører hjemme netop i denne sammenhæng. Der siger Herren, og nå så siger Herren, han som skabte dig, Jakob, som formede dig, Israel. Vær ikke redd,
Jeg har løst deg ut. Jeg har kalt deg ved navn. Du er min. Går du gjennom vann, er jeg med deg. Gjennom elver skal de ikke flomme over deg. Går du gjennom ild, skal du ikke svi deg, og flammen skal ikke brenne deg. For jeg er Herren din Gud. Det er Guds folkets vidunderlige situasjon. Du er kjent av Herren. Han har kalt deg ved navn. Han har utvalgt deg, og han har ført deg gjennom vannet, gjennom ilden. I Jesaja 43 så gjelder det dem som skal vandre hjem fra landflyktigheten i Babylon. De skal vandre gjennom elven Eufrat, de skal vandre gjennom ørkenen, og det er vannet, og det er ilden. Og samtidig er det et bilde fra Israels grunnlagshistorie, for Gud førte dem gjennom det røde hav, gjennom vannet, og han førte dem gjennom ørkenens brennende sol, ilden. Og slik Gud var mektig til å føre Israel gjennom vann og ild, allerede når han førte dem ut av Egypt, når han førte dem hjem fra Babylon, slik er Herren den samme i dag. Og han vil føre deg og meg gjennom trengselshavet som dyret og den falske profet sender over oss. Han vil føre oss gjennom ilden som de prøver å brenne oss med, for han er mektig til å holde oss fast frem til vi står på frelsens strandbredd. Og derfor ved Guds nåde skal du og jeg en dag få lov å synge Moses og lammets sang. Det store frelsesperspektiv. Han som frelste første gang, han frelser også til sist. Og du og jeg øver oss allerede i sangen. Herren er min styrke og min lovsang. Ikke sant? Jeg er allerede begynt å nynne på Moses og lammets sang. Det beste ligger foran. Så åpnes den himmelske helligdom, kapittel 15, vers 5. Jeg så tempelet i himmelen, vitnesbyrdets telt ble åpnet. Ut av tempelet kom de syv englene, de som hadde med seg de syv plagene, kledd i rent og skinnende lin og med belter av gull spent om brystet. En av de fire skapningene ga de syv englene syv gullskåler fylt av den levende Guds vrede, han som lever i all evighet. Og tempelet ble fylt med røyk fra Guds herlighet og makt, og ingen kunne gå inn i tempelet før de syv plagene fra de syv englene var fullført. Lovsangen har lytt, nå er dommens tid inne. Syv engler, syv guldskåler, og vi merker også igjen syvtallet, fullstendighetens tall, hele Guds dom. Nå kommer den. Læg mærke til, hvor den kommer fra. Den kommer fra templet i himlen, fra Guds trone. Det er Gud, som nå holder opgjør med dem, som står ham imot. Vi skal se den endelige dom. Og interessant nok, når tabernaklet var ferdig, inntok Herren tabernaklet og fylte det med sin herlighet. Når templet var ferdig, inntok Gud templet og fylte det med sin herlighet. Nå står der igjen, kapittel 15, vers 8, templet ble fylt med røyk fra Guds herlighet og makt. For også dette er Guds herlighets åpenbarelse, at han gjør opp med sine fiender, at vreden tømmes ut og blir ferdig, og at det som står Gud imot fjernes. Nå er øyeblikket for Guds herlighets åpenbarelse kommet, da hans fiender endegyldig skal nedkjempes. Læg mærke til kapittel 15, vers 3. Store og underfulde er dine gjerninger, Herre Gud, du almægtige. Rettferdige og sande er dine veier. Gud er rettferdig. Det er der mange, som har oplevet, at verden ikke er. Hvis du har ført retssak, enten det er for en norsk rett eller for en anden rett, så vil du opleve, at det er meget sjældent, at nogen får rett. Det er som regel altid kompromis. Den ene får lidt, og den andre får lidt, og derfor er det sjældent, at folk går fra en jordisk rett og er fornøjd. Fra den himmelske retssal, så skal Guds folk gå og have fået fuldkommen rett. Hvor mye mere skal han ikke give sine deres rett, står der i Lukas 18. Enken og den uretfærdige dommer, de som roper til Gud dag og nat, han skal give dem ret i hast. Fantastisk. Han gav os ret til at blive Guds barn. Og så får du og jeg lov at tro på en retfærdig Gud. Tilsyneladende slap Hitler vældig billigt under. Han tog livet af sig selv og Eva Braun, og så var det slut, efter han havde dræbt 50-60 millioner mennesker. Stalin tilsvarende. Mao tilsvarende. Der kommer en dag, siger Gud, der alle skal stille og gøre op.
og da rettferdigheten skal seire fullstendig. Nei, Gud er ikke hevngjerrig, men retten, den skal bli stående. Og det skal avspeile seg på dommens dag. Rettferdige og sanne er dine veier. Og derfor holder Gud dom, for rettferdigheten, den må få lov å seire på jorden. Ok, kapittel 16. Vi skal se de syv vredeskålene som nå tømmes ut. Den siste domshandling, vi så de syv seilene, de syv basunene. Og hvis du lægger de syv basunene ved siden af de syv vredeskålene, så vil du se paralleliteten. Det er det samme, som sker en gang til, men nå med den forskel, at basunerne ramte en tredjedel af jorden. Når vredeskålene tømmes, så rammer dommen totalt. Nu er det ikke bare en fjerdedel eller en tredjedel. Nu er det hele tilværelsen, som rammes af Guds syv vredeskåler. Igen fire først, to og så en. Men mere ligt denne gang end med sejlene og med basunerne, hvor der var veldig tydeligt 4, 2, 1. Her går det så pass raskt, at det til dels går over i hverandre. Og igen er det Egypts plager, som ligger i baggrunden. Kapitel 7-10 i 2. Mosebok, der møter du de 10 plagene over Egypt. De 7 vredeskålene vi nu møter, det er disse plager, som danner baggrund for det, som her skildres. En af de ting, som betager mig med denne boken, og som gør, at jeg tror på hele denne boken, at den er Guds ord, det er, når jeg ser alle linjerne gjennom skriften. For de forskellige bøger er blevet til i forskellig tid, skrevet af forskellige. Men det interessante er, du ser linjen hele vejen fra 1. Mosebog til Johannes åbenbaring. Om igen og om igen i de forskellige ting, som skrives, så ser du sammenhængen. Ånden har bundet det hele sammen. Og det er veldig interessant, at når Israel oplever at blive utfriet af Egypt, så er det altså et billede, som får sin gentagelse i Israels hjemfærd fra Babylon. Læs Jesaja 40-55, og så ser du akkurat de samme motiver, det samme som forkyndes igen. Gud frelser sit folk ud af verdens magtens greb, fører dem hjem. Han er mægtig til det. Og så får det sin tredje og sidste opfyldelse i det, som sker i det nye testamente. Vi føres ud af Satans og syndens og dødens Egypt, i kraft af påskelammet, som offres langfredag i Jerusalem. Vi vandrer gennem trængselshavet, akkurat som Israel gennem det røde hav. Vi vandrer gennem ørkenen, og vi er på vej mod løfteslandet. Og med et øjeblik sætter du og jeg føttene vore i det evige løftesland, hvor det flyter med mælk og honning, og hvor vi skal opleve et liv, som er grænseløst. Men du ser, hvordan det er de samme perspektiver, det samme bilde, det Gud gør på forberedende måde i den gamle pagt, det er det, han opfylder i den nye pagt. Og så ser du, hvordan hele Bibelen altså hænger sammen. Og det ser vi også i dette med Egypts plager. Den første skålen tømmes, vers 2, kapitel 16. Der gik den første englen bort og tømte sin skål ud over jorden, og vunder og forfærdelige byller brød ud på de menneskene, som bar dyrets mærke og tilbar billedet af det. Den første basun, jorden. Den første vredeskål, jorden. Men vi mærker os, det er ikke jorden i og for sig, som rammes, men det er altså de, som følger dyret og bærer dyrets mærke. Nu skal det vise sig, at dette mærke er en forfærdelig bør at bære rundt på. Den andre, eller de næste tre, de rammer tilsvarende basunerne. Den andre englen tømte sin skål i havet, og det blev til blod, som fra en død krop og alle levende skabninger i havet døde. Den tredje englen tømte sin skål i elvene og kilden, og de blev til blod. Og jeg hørte englen over vandene sige, retfærdig er du, som dømmer slik, du som er og som var, du hellige. For de har udøst de hellige så profetenes blod, og blod har du givet dem at drikke, det er som fortjent. Og jeg hørte aldrig sige, ja, Herre Gud, du almægtige, sande og retfærdige er dine dommer. Den fjerde englen tømte sin skål ud over solen. Der fik den magt til at svige menneskene med ild, og menneskene blev svidt i voldsom hete. Vi så i basunerne, hvordan menneskets livsrum krympet sig, hvordan det blev indsnævret i de plager, som basunerne repræsenterede. Men nu lægger du mærke til, når vredeskålene tømmes ud, så ødelægges menneskets livsrum. Nu bliver det ikke bare indsnævret, men nu bliver det ødelagt. Havet ødelægges, vandkilden ødelægges, solen brænder, så menneskene ikke orker at leve på jorden. Så nu er det tilværelsen, som går i opløsning i det Guds dom, den slår ind.
Livet blir uutholdelig. Ikke kan du drikke, for både havet og vannkilden er forurenset, og varmen den brenner opp. Og dermed er mennesket altså kommet i en forferdelig situasjon. Og vi minner igjen om Jesaja 43 om dette med å føres gjennom vann og gjennom ild. Herren er mektig til å bevare oss. Og dermed får klagen fra kapittel 6, altså de martyrene under tronen, får enda et svar. Kapittel 15, eller 16, vers 5-7, vers 6. De har utøst de helliges og profetenes blod, og blod har du gitt dem å drikke. Og derfor sier aldri hvor de hellige martyrene er, ja, Herre Gud, du allmektig, sanne og rettferdige er dine dommer. Galaterne 6-7. Som et menneskesår skal det høste. Det er en livslov, eller om du vil, en dødslov i tilværelsen. Det du sår, det er det du en dag høster. Sår du synd, så høster du dom. Død, for syndens lønn er døden. Sår du i Kristus, så høster du liv, evigt liv. Men det et menneske sår, vil det også høste. Slik har Gud ordnet det i sin verden. Det er sammenheng mellom hvem du gir ditt hjerte, hvem du gir din oppmerksomhet og din tilbedelse, og den skjebne som venter deg. Og dommen er rettferdig. Hva er svaret? Når menneskenes vis i voldsomhete likevel spottet de Guds navn, han som hadde disse plagene i sin makt, og de vendte ikke om, så de ga ham ære. En av de store skuffelsene i norsk kristenliv, den møter du i 1945, 46, 47, 48. Det var en sterk forventning blant alle troende i Norge at når krigen var forbi, så skulle folket vende seg til Gud i takk og glede. Man var ikke i tvil om at etter 5 trange krigsår så måtte dette utløse noen enorme vekkelser når krigen var over. Hva skjedde? Nei, nå var vi fri. Nå var vi ferdig med å ha det trangt. Og i stedet for vekkelse så ble det taushet og tungt, og det syntes som om alt var gått i stå. Det er veldig interessant å lese kommentarene fra de kristne ledere i Norge fra årene etter krigen, og se den uttalte skuffelsen som de bar med seg på grunn av det som skjedde etter krigen. Vekkelsen som uteble, for verdsligheten overtog. De spottet Gud. Og det gjør mennesker i dag. Og når de får det trangt, så banner og sverger de fortsatt og søker ikke Gud. Nei, for har jeg lenge nok vendt Gud ryggen, så får han meg ikke i tale lenger. Det er det din og min bønn er viktig. Det er det ditt og mitt vitnesbyrd er viktig, og derfor så ber vi om vekkelse, at Gud en gang til må se til dette folk. Men vi vet samtidig hva som skjedde i Nord-Afrika, hva som skjedde i Tyrkia, i Vestlille Asia, med alle menighetene i Johannes' åpenbaring. Hvor er de henne? Og ingen har garantert at ikke det samme kan skje i Norge og i Skandinavia. Få land har opplevd Guds godhet så sterkt. Og hva besvarer vi Guds godhet med? Det er verdt ettertanke. Så la oss ikke være naive, men la oss samtidig ha tillit til Gud. Det nytter å be, og derfor fortsetter vi. Men sannelig er det mange som ikke bryr seg. I den 5. skålen, vers 10, da tømte englen sin skål ut over dyrets trone. Da ble dyrets rike lagt i mørke, og folk bed seg i tungen av smerte. Men de spottet himmelens Gud for smertene og byllene sine, og de vendte ikke om fra sine gjerninger. Et vemodigt omkved. De vendte ikke om, de vendte ikke om, og være nesten som vi hører profeten Jeremia. Der ville ikke, der ville ikke, der ville ikke. Og Jesus selv ved Jerusalem, du ville ikke. Og så får man det som man vil. Dyrets rike legges i mørke. Og så i den 6. skål, så møter vi egentlig ikke en domshandling, men en forberedelse til en domshandling. Vers 12. Den 6. englen tømte sin skål i den store elven Eufrat. Vandet i den tørket bort, så det kryddes vei for kongene fra østen. Og jeg så, at det ud fra dragens og dyrets og den falske profetens mund kom 3 urene ånder, som lignet frosker. Dette er dæmoniske ånder, som gjør underfulde tegn. Og de drar ut til kongene i hele verden for å samle dem til krigen på Guds, den almægtige store dag. Se, jeg kommer som en tyv. Salig er den, som våger og tager vare på sine klær, så han ikke må gå naken og vise sin skam. Og åndene samlet kongene på stedet, som på hebraisk hedder Harmageddon. Ja,
Den sjette vredeskål forbereder det endelige oppgjør med dyret og med horen, med Babylon. Vi skal se dette oppgjør i kapittel, dels i slutten av kapittel 16 og i hele kapittel 17 og 18, og vi skal se det også i kapittel 19. I andre Mosebok så leser vi at Israel vandret igjennom på bunnen. Havet sto som en mur på begge sider. Gud er mektig til å tørke ut et hav. Og Gud tørket ut Jordan, Josva 3, når Israel skulle vandre inn i løfteslandet, så skjedde undret fra det røde hav en gang til. Herren stanset vannet i Jordan, så folket kunne vandre over tørskodden på bunnen. Nå kommer Johannes' åpenbaring og sier, at dette skal gjenta seg enda en gang. Før den siste det siste oppgjør med dyret og dets folk, så skal Gud tørke ut Eufrat, som verner Babylon, slik at Babylon blir liggende åpen, ubeskyttet. Og slik at herrene fra øst kan møtes med herrene fra vest. Da Kyros angrep Babylon i 545, frem mot 540, så er det veldig interessant. Perserkongen, han sørger simpelthen for å grave og legge om Eufrats løp, slik at det sikre vern som de i Babylon trodde de hadde i elven Eufrat, som går rett langs byen. Plutselig så løp den et annet sted, og dermed så var det tør havbund, og Kyros kunne gå rett inn i byen. Og han tok den uten kamp, for Babylon var plutselig aldeles forsvarsløs når Kyros hadde sørget for å endre Eufrats løp. Johannes' åpenbaring sier, slik skal det skje, at elven Eufrat, den tørkes bort, så der ryddes vei for kongene fra østen. De som skal møte til slaget, både med dyret og med Babylon, med horen. Og altså, som Kyros kunne ta Babylon uten kamp, så skal vi se at det går denne veien for Babylon, også i Johannes' åpenbaring. Nå banes veien for det siste angrebet mot Babylon og dyret. Og i den sammenheng, vi møtte dem i kapittel 12 og 13, den sataniske treenighet, dragen, dyret og den falske profet, det andre dyr. Og her er det, du får betegnelsen, den falske profet, den står ikke i kapittel 13. Der står der bare, hvis du ser i kapittel 13, vers 11, jeg så et andet dyr stige opp av jorden. Det hadde to horn som et lam, men talte som en drage. Og så bruger den all den magten, det første dyret har, i tjeneste for det første, altså for at få jorden til at følge dyret. Nu kaldes det andre dyr for det, det er. En falsk profet, en falsk helligånd, ikke sant, som forfører folkene på jorden. Og vi mærker os altså, ud af dragens, dyrets og den falske profetens mund, kom tre urene ånder. Hvem er det, som er i virksomhed her? Ja, det er Gud, som forbereder dommen. Men Satan har altså travlt. Han forbereder sit sidste oprør og sin sidste kamp mod Gud. Og derfor ser vi disse urene ånder, disse dæmoner, som stiger ud af munden på den sataniske treenigheden. Dæmoniske ånder, som gør underfulde tegn, og som samler hele verden til kamp mod lammet og mod ham, som sitter på tronen, den almægtige. En gang til, akkurat det samme som i kapitel 12-13, et sidste rasende forsøg på at afkaste sig Guds åg. Salme 2, så vi citeret i Apostelgerningerne 4. Salme 2 er formentlig skrevet i forbindelse med Salomos eller en af de øvrige kongers tronstigning. Og den starter med det spørgsmål, hvorfor bråker jordens folk? Hvorfor bråker de store på jorden? Hvorfor siger de, vi vil kaste af os hans åg? Og så står der forfærdeligt som svar, han som sitter på tronen, han lærer. Han spotter dem, og så siger han, jeg har dog indsat min søn. Jeg har født ham i dag. Det er en messias profeti om ham, som har magten, og som indsætter Jesus på tronen. Og salmen undrer sig, hvordan kan folkene finde på at rejse sig mod Gud? Skjønner de ikke, at det må ende galt? Men det er altså dårskaben. I den gamle og i den nye pagt, at man tror, man kan rejse sig mod Gud og komme godt fra det. Det vi så også i Ezekiel 38-39. Igen er den sataniske treenigheden i funktion. Og slaget ved Harmageddon forberedes, vers 16. Ånden er samlet kongene på stedet, som på hebraisk hedder Harmageddon. Harmageddon, navnet, ja,
Når skal dette slaget være? La oss spørre om det først. Hvis du ser i kapittel 16, vers 15, se, jeg kommer som en tyv. Den dag og time kjenner ingen. Ikke engang englen i himlen, ikke engang sønnen, bare faderen selv. Så når dette skal skje, det er skjult i Guds hemmeligheter. Han vet det, og når tiden er der, så setter han i gang. Men du og jeg får ikke sett ham i korten. Og derfor vers 15, vær rede, salig er den som våger å ta vare på sine klær. Herren kommer, han kommer snart, se til at du er klar. Hamageddon, Megiddo, de er der som har vært i Israel og kanskje kørt nedover Israelsletten, har kanskje til og med stoppet i Megiddo. Veldig interessant, de har gravet ut det gamle Megiddo, det ligger på sørsiden av Israelsletten, helt nede mot, langt ned mot Jordan fra Jaffa. Og der kan du se noe man kaller Akabs sjaft, hans sjakt, han har bygget en stor brønn. Om det er Akab, det er man ikke lenger sikker på. Men Megiddo er altså en gammel by, som lå i utkanten av Israelsletten. Hvorfor er den nevnt i denne sammenheng? Andre kongebok 23 fortæller, at der faldt kong Josia, den sidste gode kongen i Juda. Han drog op mod farao Neko i 609, og det skulle han aldrig have gjort. Og profeten advarte ham, men han hørte ikke, og det blev hans bane, der faldt han. Det var ved Megiddo, at dommer kvinden Deborah, dommerboken kapitel 5 og 6, det var der hun mødte kananæerkongen Jabin, og med sin herfører slog ham. Så Megiddo står i den gamle pagt som stedet for de store slagene. Og derfor Hamageddon. Ha, det betyder højde. Megiddo-højden. Og ved Megiddo-højden skal det sidste store slaget stå. Om det skal opfattes bogstaveligt, jeg gerne for min skyld. Men altså, i det gamle testamente, så er Megiddo stedet for de store slagene. Og Hamageddon, det er jo altså der, hvor det sidste store slaget skal stå. Vi skal se på det i kapitel 19 i næste time, så vi kommer tilbage til det. Nå er vejen beredt for dette slaget. Og så tømmes den syvende skålen. Den syvende engel, vers 17, tømte sin skål ud i luften. Der lød det fra tronen i templet en høj røst, som sagde, det er skjedd. Det har vi hørt en gang før, Johannes 19:30. Det er fuldbragt. Det er skjedd. Færdig. Og det kom lyn og drøn og tordenbrak og et kraftigt jordskjelv, som det ikke har været marken til, så længe det har levet mennesker på jorden, så kraftigt var det. Den store byen blev kløft i tre deler, og folkeslagenes byer blev lagt i grus. Gud glemte ikke det store Babylon og lukte få bægret med hans harmes og vredes vin. Hver øje blev butte, og fjellene forsvandt. Fra himlen faldt store hagel så tunge som en talent ned over menneskene. Men de spottede Gud for plagen med haglet, for plagen var stor og forfærdelig. Denne gang er der ikke pause mellem den sjette og den syvende. Der var pause mellem det sjette sejl og det syvende sejl, men den sjette person og den syvende person i kapitel 7 og kapitel 10. Nå går det i ét, for dommen skal ikke længere udsættes. Så nu tømmes alle de syv skålene på én gang. Dommen er trådt i funktion. Det har skjedd. Og Johannes ser det altså allerede som fuldbyrdet. Profetisk ender er det fremtid, men når dommen kommer, så fuldbyrdes den altså tilsyneladende raskt. Og det skal vi komme lidt tilbage til, når vi ser på kirken. Dommen er fuldbyrdet. I kapitel 10, vers 6, hørte vi, at englen råbte, tiden er ute. Nu er det akkurat det samme, som siges en gang til. Det er skjedd. Tiden er ute. Nå fuldbyrder Gud sin dom. Og hvad er dommen? At Babylon falder sammen. Nu kommer jordskjelvet. Vi har mødt det allerede i kapitel 6 og i kapitel 11. Og nu møter vi det for tredje gang. Og lad du mærke til i Ezekiel 38:39. Hvordan kom Guds dom? Det kom som et stort jordskjelv. Ikke sandt? Så jordskjelvet går igen som bilde på den dom, som ryster hele tilværelsen. Jeg har oplevet et enkelt jordskjelv, men bare så vidt, at du kendte jorden ristet. Men det må være aldeles forfærdeligt, når du får de stærke jordskjelv, som vi ser i Østen ikke mindst, hvor pludselig er ingen steder trygge, for du aner ikke, hvor jorden åbner sig, og du har ingen steder at flygte hen. Det er en domssituation, som
Bibelen altså bruker som bilde på den siste dom, når alt ristes, og jeg ikke har noen steder å søke tilflukt. Jordskjelvet gjør ende på dyrets folk, det store Babylon, og vi skal se i kapittel 17 og 18, hvordan dette går til i praksis i dommen, men allerede nå så forkynnes altså Babylons fall, og det har vi møtt før vi kjører videre. Hver øy blir borte, står det. Prøv å gå tilbake til kapittel 6. Det sjette seilet, der hvor vi så dette fryktelige bønnemøte, at de sa til fjellene og berghammerne, fall over oss og skjul oss for ansiktet til ham som sitter på tronen og for vreden fra lammet. Hvis du ser i vers 14, himlen revnet og rullet seg sammen som en bokrull, og hvert fjell og hver øy ble flyttet fra sitt sted. Nå er vi altså der. Allerede i kapittel 6 var vi der første gang. Og det sier noe om Johannes' åpenbaring, hvor vanskelig det er å snakke om tidsfølge i åpenbaringen. For vi har allerede vært der, hvor hvert øy ble flyttet, og nå er vi der igjen. Dommen er til stede, og nå forkynnes den altså endegyldig her i kapittel 16. Nå er tiden inne. Gud gjør ende på dem som står ham imot. Vi skal se, hvordan skjøken eller horen får sin dom, og vi nærmer oss også det store oppgjør med dyret. Men nå tar vi en halvtimes pause, og så møtes vi igjen klokken 7:50. Vær så god. Vi skal ha 3-4 minutter informasjon. Og det er noe som vi har vært sammen om i Predikantforeningen i KLAF. At vi, det var sikkert mange som ville ha